gjester og artister fra inn- og utland, kjære festspillvenner. Det er en ære å kunne ønske velkommen til Harstad og nye 8 dager lang festspilluke som går av staben for 43. gang. Jeg leste i Harstad Tidende i dag at det sto at festivalen var et kinderegg. Det synes jeg var veldig beskjedent, for kinderegget, der er det 3 ting på en gang. Her er det altså 150 arrangement med 20 forskjellige nasjoner. Så det her er faktisk 50 kinderegg på en gang.